Velkommen til nok en episode av Filmjunkia. Velkommen. Velkommen skal du være. Absolutt. Yes, og denne uka så har vi anmeldt en norsk slasherfilm fra 1999. Filmen går under navnet Butcher Bob, regissert av godeste Stian Stenosen, alle vet hvem det er. Alle kjenner jo til han. Ja, men Stian Stenosen lagde denne filmen også sammen med Fred Diablo, som er bedre kjent som gitarrist fra Necrophagia, som han tidligere spilte i, og Gorlord og Grimfist, blant annet. Ja. Butcher Bob, ja, hva handler det om? Nei, plottet er rett og slett så enkelt som at det er en skoleklasse som drar opp i fjellene og skauen på tur. Og i den klassen her så har du ganske mange kule karakterer da, som du kan kjenne igjen i mange slashere du finner på 80-tallet og... Ja, de har veldig sånn 80-talls charm, de karakterene, for du har de der stereotypene, du har geeken. Dere to er syke oppi haude. Ta tag en tur til psykolog. Og så har vi heltinna, typiske heltinna. The good girl, the virgin, the Jamie Lee Curtis, om du vil. Yes. Du har de der litt mer bøllete karakterene som snakker om skrekkfilmer og drikker og fyttekatter. Så det er en drittfilm, jo, ja. Hva da? Scream. Den er ræva. Skikkelig dritt film. Du har sett én jævla bra film siden Zombie Flesh Eaters. Det er liksom karakterer som ikke blir likt av noen, da. Står ikke her og pisser bare i helvete! Altså, kutt ut det greiene der! Dere kunne skjerpe dere opp før dere som voksne! Pinene var jamt slutt! Historien er ganske standard, altså det er jo... ungdomsgjeng med en lærer som drar opp i skauen, og det er jo en av disse her bøllekarakterene, Leif Mar, som får oppgaven om å være kartleser. Han er jo så slø, så han leder dem 2 timer på villspor, en plass hvor de egentlig ikke skal være i det hele tatt. Nei, så de ender opp på en gammel bondegård, der masse illevarslende avkoppa sauehoder som... Ja da, setter en liten dyster stemning over hva som er i ferd med å skje. De mener jo selvfølgelig opp med å gå og undersøke inn på den bondegården, selv om alt tyder på at de ikke bør gjøre det. Ja. Nei, altså, da ender de jo opp der, og så får de jo han der Butcher Bob, godeste Butcher Bob, etter seg. Og de ble slaktet en etter en, dette da utgangspunktet for filmen. Ja. Og altså, det som er litt ironisk, Fred Diablo, som spiller i Gorlord også, hadde jo et Gorlord-album som heter Norwegian Chainsaw Massacre. Jeg føler egentlig det også kunne vært navnet på denne filmen, for han føles litt som en norsk Texas Chainsaw Massacre. Altså, du har liksom de bygde tullingene oppe i fjellet, med en tilbakestående bror, han er Butcher Bob, og han broren igjen som er litt mer... oppegående og kan snakke i det minste. Jeg vet ingenting, du. Forstår ingenting. Har du opplevd null og niks? Kanskje på tider du opplever litt dumme. Ja, kanskje det. Men hva andre var? Altså, i starten så virker jo egentlig filmen nesten som det der film du ville lage på ungdomsskolen. Det virker ja. Liksom... Nei, du har den typiske stive, enkle... skuespiller som du ofte finner i den type filmer, da. Ja. Altså, hun som spiller hovedrollen er jo... Ja, det er stivt, altså. Men det er stivt. Ja, det. Men ellers, hva har du? Jeg synes... Ja, altså, noe av skuespillet er jo verdt å... Altså, ikke skryte opp i skyene, men... Nei, men det er greit, liksom. Det er ikke sånn at... Når du ser filmen, så er det ikke... Det er ikke det du legger mest... merke til. Nei, det er ikke det. Altså, lydbruken, hvis du sammenligner den med Texas Chainsaw Massacre, da. Ja. Så har du jo de der ambient-lydene med, vet ikke om det er, ja, det er sånn typisk kjettinger som slår mot et eller annet. Ja, det virker som Texas Chainsaw Massacre rett og slett har vært en stor inspirasjon her, bare i forhold til lydlegging. Det er rimelig bra lydlegging, ja. Og jeg vil også si at kameraføringen er rimelig solid, spesielt så er det de der spenningsscenene, ja. Så altså, det er tydelig at de har visst hvor de skal plassere kamera, for å si det sånn. Profesjonelt snev over det. Selv om filmen da er filmet på... Det ser ut som det er video, altså filmen er fra 99, men det... Det ser ut som noe som er filmet rett på video, rett og slett, men... Ja. Altså, men jeg tror neppe det her er DV. Det ser ikke sånn ut. Nei, det tror jeg ikke jeg er. Det er mulig å ha gjort det bevisst, bare for at det skal se eldre. Gi den der følelsen av... Altså, sånn som på slutten av 80-tallet i USA, så kommer jo Redneck Zombies. Det er skutt rett på videofilmer. Ja.
Så nei, det føles litt som en sånn type film, og altså, det andre som trekker opp filmen nå veldig er jo spesialeffektene, gore-effektene. Det er mye makabre scener, altså, som er liksom... Og overgår det du vanligvis kan forvente, liksom. Det er sant. På en side så kan du se at det er billig gjennomført, da, og, men altså, det er ikke så dårlig at du liksom ser at... Altså, at det ikke er verdt å se, da. Men grotesk er det. Grotesk, og det er det som er greia, altså. Det som skjer er så makabert at det egentlig ikke gjør noe at det ser litt tacky, litt sånn rart ut. Ja. Og det er egentlig scener der du ser at... Lucio Fulci har vært en klar inspirasjon, både med kameraføring og sånn, de bare går over the top med volden, liksom. Det er ikke hver dag du ser en så fet norsk slasher-splatter, kan du rett og slett kalle han for over-the-top-effekter. Det er vel en amatørfilm, men det er jo altså, det er mye bedre enn mange andre, ja. Så absolutt, sjekk inn ut. Yes. Selv om det ikke er lett å finne. Nei, altså, du finner han ikke på IMDb, søker du etter han på DVD, så finner du han heller ikke, men han er egentlig veldig lett å få tak i, for han føler meg som ekstra materiale på Gorelord Vurdelagt DVD-en Drunk, Damned and Decayed. Mm. Selv om han ikke står oppført i det hele tatt på DVD-en, så er han der også. For å finne han så må du gå først inn på ekstra materialemenyen, og deretter må du bla til neste side. Side 2. Ja, side 2, ja. Så må du trykke inn på Butcherbomb. For deretter å komme til en egen meny for Butcherbomb. Altså, de skulle nesten heller ha gitt ut en egen DVD for Butcherbomb. For det som ellers er på denne DVD-en er ikke mye å skryte, altså. Nei, det er musikkvideoer av laber kvalitet. Ikke veldig gjennomførte greier. Nei. Det virker som om det er lagt sammen i hui og hast. Altså, det beste på denne DVD-en er ekstra materiale. Blant annet studioopptak med Vurdulak når det er i studio. Det er jo ganske artig. Og en kort film av Fred Diablo og Killjoy som heter Kuka Las Vegas. Som også er ganske morsomt, da, hvis du kjenner til folkene fra før. Så jeg vil si absolutt verdig sjekke ut en av de feteste norske slasher-filmer. Ja, Butcherbomb anbefales. Selv om det er en amatørfilm, så sjekk den ut. Mye fet effekt, kamerabruk, lydlegging. Slasher med charm, lavbudsjett-charm, masse lavbudsjett-charm. Mm. Skal vi lande på noen karakter? Jeg føler 7 av 10, så det er bra. Jeg skulle til å si 7 av 10 selv, så vi går for den.